Blikstein, bli med han tieren hvis han går, hvis Marcel Aina plukker ut. Så går det, Sturim, kom opp! Fylleren foran nå! Ikke tappe plass, Nikolai! Se! Kjør av, Birke! Nærmere! Kato! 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 Har du dømmet på, dommer? Blikstein ned igjen! Ned igjen! Bra, Bjørking! Spiller oss i trøbbel gang på gang! Ja, Larsen! Vi kjøper den. Kom igjen der! Du er 12 opp, du bare skal komme.
Tålmodighet nå. Legg nå stress med en gang. Ok? Fortsett. Odin i senter. Odin lavere. Odin lavere. Det legger litt på spill igjen. Bruk i kula. Ja! Bra, Marius. Kom an. Vink, Lide. Thank you.